Hei, jeg heter Bjørn Anders. Det er jeg som er tekniker og Foley-ansvarlig på denne krimen. Hvis dere, som meg, har slitt litt med å følge med, skjønner alle de vanskelige og finurlige intrigene, så tenker jeg at det er på tide med en skikkelig oppsummering om hva som har hendt. Det hele startet med at Bolle Brorsson ble kalt inn fra Sverige for å tilse at hytteforbudet innført av regjeringen ble overholdt. På en av hyttene fant Bolle et lik, William fra Hytteeiernes Landsforening. Det var Gøran Heitmyr som hadde drept han. Men dette vet jo selvsagt ikke Brorsson noe om enda. Grunnen til at Gøran drepte William var fordi han hadde fortalt styrelederen i interesseorganisasjonen om direktiv 45. Direktiv 45 er et gammelt direktiv som Einar Gerhardsen fikk skrevet helt tilbake i 1945. Dette direktivet hadde blitt glemt og stuet bort til en safe. Der lå det helt til Gøran og hans advokat Per Christian Hallbakk kom over det i en ryddersjau på advokatens kontor. For å gjøre et langt direktiv kort, så var hovedessensen i det at hyttefolket måtte bruke hyttene eller stillfalt i den lokale hytteforeningen. Men direktivet var for lengst glemt og hadde ikke vært aktuelt på 50 år. Men med koronakrisen og hytteforbudet ville igjen få konsekvenser. Ble ikke hyttene tatt i bruk, snarest ville de tilfalle hytteforeningen. Alt dette er jo egentlig stikk i strid med hva hytteeiernes interesseorganisasjon står for, men sleipe kjipe folk lukter millioner, forsvinner all moral og etikk. Så altså, William er død for å ha sladret. Gøran og Gry Cassandra tar også styreleder Katrina Dage. I basketaket i episode 1, hvor Gøran drepte William, mistet han en marsjent knopp. Denne finner Bolle ved hjelp av klarsynte Bente Drillis. Ved hjelp av knappen prøver Bolle å lokke til seg gjerningspersonen med å flashe den høyt på en pressekonferanse, og knappen blir lagt merke til. Dessverre hadde ikke den virkningen Bolle hadde håpet, så i stedet for å få tak i morderen blir han selv skutt. Ja, det var jo det som skjedde helt på slutten i fjerde episode. To viktige karakterer vi også har blitt kjent med er Simen og Rita, en tidligere innsatt og hans fangevokter. De så også pressekonferansen. Vel, det er i hvert fall slik jeg har forstått det. Jeg var skjuten. Noen hadde bare skutt meg. Var jeg død? Ja, det er en skuffelse i så fall. Det er ikke noen engler, ikke noen popcorn. Livet mitt passerte hverken i kabaret eller revy eller fjernsynsteater. Det var i pep i ørene. En irriterende, høyfrekvent lyd som sammen med presset på brystkassa sugde all luften ut av meg. Og sannelig så var ikke den irriterende pastorfjotten tilbake i hodet mitt. Hei, Bolle. Vet du at du kan finne alle svarene i skriften? Testamentet etter søster Bente Drillis, vår klarsynte søster, rommer svarene på alle dine spørsmål. Sjelens detektor er mer enn bare et esoterisk makkverk. Å nei, du. Sjelens detektor rommer så mye, mye mer. Se etter, Bolle. Den er nøkkelen din. Terningen er kastet. Du fikk Yatzy, Bolle. Yatzy! Bengt Olav Brorsson. Stå opp fra din komatøse rus. Se. Hyttelyset kaller deg tilbake. Jeg satte meg langsomt opp. Jeg tok meg til brystet, og der var den. Boken hennes. På omslaget til Sjelens detektor av Bente Drillis kan du lese følgende pompøse sitat. Denne boken kan redde ditt liv. Om det noen gang kommer et andre opplag, så kan forlaget like gjerne tilføre denne boken stopper kuler. Kulen kom seg gjennom langt flere sider enn meg.
Den første hullfrie siden hadde bare en enkelt setning. Dette er en produksjon støttet av Heitmyr Publications Holdings. Ja, jeg vet hva du tenker. Ah, fuckings ha. Faen, Simen. Nå har du prøvd å få tak i han i timesvis. Tar han fortsatt ikke telefonen? Nei. Åh. Men Simen, hva er det med denne mansjettknappen? Det kan vel ikke ha noe å si hva for en mansjettknapp denne svensken har på seg? Jo, det er jo nettopp det det har. Okay. For den knappen der, den tilhører ikke han svensken. Ikke det helt tatt. Nei vel? Men hvem er det den tilhører da? Den tilhører han Klysa fra forlaget. Åh, han som... Ja, han som kjøper palla fra utsalget til fengselet. Ah. Klyse og gjerriknark deluxe. Jeg sa til han at jeg synes at han utnyttet systemet. Ok, og hva svarte han til det? At jeg ikke skjønte systemet. At det var derfor jeg havnet i fengsel. Fuck. Simen, vi må finne han der, brorsan. Ja. Du, innleggede personer i Losting kommune bor alltid på den hyttetun gjestegiveri. Vi kjører dit. Velkommen til advokaten... Spar meg for det drittbreket der. Er Per Christian inne? Advokat Hallivak? Han har gitt beskjed om at han ikke er under noen omstendigheter må forstyrres. Han venter på elskerinna si. Ah, men det er jeg som er elskerinna til Per Christian. Visste ikke du det? Jo, det vet jeg ikke. Det er det. Han er på møter om fire. Han ba meg be deg ta med deg denne flaska med veldig dyr og ekstremt utilgjengelig champagne. Har du et slikt vennligst ikke forstyrre skilt? Nei, beklager, det har jeg ikke. Men jeg har et skilt hvor det står ikke forstyrre vennligst. Går det greit? Takk. Det er jo helt fantastisk. Nei. Men du, helt ærlig, Per Christian, ja. Tror du virkelig at det funker? Selvfølgelig så funker det. La meg vise deg. Ser du, her står navnet Gøran Heitmyr på styrets innstilling til ny styreleder. Noe som ville vært en krise for oss andre. Du skjønner at hytteeiernes interesseorganisasjons statutter står det at styreleder har forkjøpsrett på alt som tilfaller interesseorganisasjonen. Som få dager står Gøran fritt til å boltre seg i hytter til 1950-pris. Hva er det du gjør? Jeg tror vi må lage en ny møteinnkalling, gutt. Og velge en ny styreleder. Men hvordan kan vi tromme ihop et nytt styre uten at Gøran får snusen i det? Vi må få tak i Ragna og Reihjul fra styret og overbevise dem om at... Jeg er alt på saken. Ragna ligger i bagasjerommet. Herregud, er Ragna død? Neida, bare veldig, veldig, veldig trøtt. Siste på lista, det er å få plukket opp Reiulf. Ja, du skjønner hva jeg mener. Ja, og hva skjer så? Da tar vi de med oss på hytta. Ah, hvorfor på hytta? Nostalgi, Gry, nostalgi. Kan du tenke deg et mer symbolsk sted for skapelsen av fremtiden vår? Nei, faktisk ikke. Ja, stakkars Gøran. Må vel finne meg en ny squashmakker. Ingen i vinklubben vil savne han. Nei. Nå skal han i buret. Blir ikke mye vin der. Tenk så skuffet han blir når de tar han for drapet på Bengt Olav Brorsson. Du fikk plassert pistolen. Ja, den ligger i handskerommet på Teslaen hans. Her, Simen. Her er hyttetun gjestgiveri. Nå får vi håpe at han bror sånn er her, da. Rita,
Det er jævlig flaks at du innehar så mye lokalkunnskap om Losting kommune. Det er jo akkurat som om... Nei, faen ta! Det ligger jo en stakkars skutt fyr her. Det kan vel ikke være han... Men det er jo... Hvis faen er det... Bengt Oblond Brorsan! Det er jeg! Kunne dere vurdert å hjelpe meg opp? Mine ribben! Herregud, du er skutt! Ja, men jeg hadde tur. Den her boken, den her... Den reddet mitt liv! Sjelsdetektor har reddet mange liv. Den er helt rå. Mitt eksemplar er signert. Mitt eksemplar er penetreret. 9 millimeter om jeg ikke tar fel. Jeg skulle ikke forundre meg om kulen stammer fra et uregistrert vapen. Men hva gjør ni her? Vi vet hvor den knappen stammer fra. Hva? Knappen? Manchettknappen. Han gjør han heitmyr. Heitmyr? Heitmyr. Men om manchettknappet til Göran Heitmyr var på hyttan... Da må han Göran Heitmyr også ha vært det. No shit, Sherlock. Mm-hmm. Lyssna, jeg er litt reduserad efter att nettopp ha blitt skutt. Kunde jeg kjørt meg til lensmannskontoret? Til lensmannskontoret? Heia! Velkommen til advokaten. Du, kan ikke du bare spare meg for det drittpreiket? Er Per Kristian inne? Har du ikke fått det med deg? Hva da? Han Per Kristian Hallebakk, han har sagt opp. Hva faen er det du sier? Han hadde ikke samvittighet til å utnytte klientene mer. Per Kristian har rett og slett sett lyset. Han er blitt omvendt til pinsevenn. Pinsevenn? Det er jo knapt nok påske. Ja, ifølge han selv så var det det som skjedde. Er det ikke vakkert når mennesker finner djupere mening? Jo, bla bla bla. Hvor er han nå? Jeg skal ta en titt på loggen her. Ja, det siste han gjorde før han forlot kontoret var å ha sex med elskerinna si, som het for Gry Cassandra Bakke. Gry, Gry Cassandra? Ja, Gry Cassandra Bakkeving Plum Vilmerstorff står det her. Før han tok hun og en brun skinnvesk med seg og reist på hytta. Ja, så står det en ting til. Det her må ikke under noen omstendighet fortelles til en levende sjel. I hvert fall ikke han gjør han helt myr. Oi, da. Men altså, i helsike da. Vet du hva nå? Nå er jeg skuffet. Ja, det var kanskje litt... Kan jeg by deg på et påskeegg, Göran? Helsike! Svarte faen! Er det sant, Göran? Å, fy faen! Nå er jeg skuffet! Göran, har jeg virkelig gjort det? Å, freirei! Ja, jeg hører etter. Bryter dette helvete, altså. For deg, min venn. For deg! På lensmannskontoret i Losting kommune var det stille uke denne uken også. Bare en stakkars sekretær satt og skriblet i en sudokublokk på tykkelse med en roman av Tom Clancy. Var är länsmannen? Åh, hallå en bollen. Du mistet han bara med ett par minuter. Ja, men vart drog han? Göran plockade han upp. De hade det travelt. De skulle på hytta och grejer. Hytta och grejer? Länsmann och Göran? Ja, i hy och hast. På snöskoter till och med. Men jag trodde länsmannen var upptagen med att skriva på sin bok. Ja, ah, den är leverad till Trygg-Alten. Jatsi forlag. Rita! Start opp bilen! Vi skal på hytta! Rita, få si meg bak rattet. Du må google noe for meg.
Ok, greit. Hva vil du vite? Heitmyr Publications og kommende produksjoner. Ja, skal vi se. To bøker kommer dine våren her i kategorien esoterisk tullball. Hanne Hilde Heienheim med boka Går rundt deg selv, rapport fra en midtlivskrise, og en psykologisk thriller, dugnad på bygdedyre. Her, hør her. Da. Jatsi forlag er stolt over å presentere vårens debutant, lensmann i Losting kommune. Selvsagt. Jeg har vært så jævla blind. Simen, ta til venstre her. Der ligger en forbanna hytta. Det skulle visst bli hyttepåske likevel. Nordmenn dreper fra tradisjonene sine. Jeg har lært det nå. Er det ikke hyggelig å være på hytta, Giri Cassandra? Vi prøver igjen, Ragna. Vil du skrive under? Eller skal vi faceplante trynet ditt i bordet noen ganger til? Nei, faen. Det er svimtende. Det er helt håpløst. Per Christian, hvordan går det med han Reiulf? Er han på gli? Ja, jeg har satt temperaturen i bastua opp til finsk skolling pluss. Bare gi han give or take 10 minutter, så synger han nok som en svart trost om våren. Og signerer hva det skulle være. Hvem faen er det som herper bilen min? Hva i helvete? Gjøran? Og lensmann? Takk for pistolen, Cassandra. Så fint at du husker meg. Gjertrud, kom inn og presenter deg. Gjertrud Bakken, bygdas store søster. Her er jeg. Det blir ikke noe særlig Tesla-kjøring på dessa på en stund. Det har jeg sørget for. Vil du ha noen siste ord før jeg sender den lille valnøtthjernen din opp i taksperrene? Du, Gjøran, hør på meg. Jeg har planlagt alt i minste detalj for oss to. Per Christian, det er bare en brikke i et spill jeg har jobbet med helt siden jeg først hørte om Direktiv 45. Du må tro meg, Gjøran. Det er sant. Men Cassandra, hva i helvete er det du sier? Du bare slapp opp. Ikke hør på. Hun liker folk som leppene til Liz Hurley. Da er dere står stille, begge to. Altså, jeg burde kvitte meg med dere to for lenge siden. Faen, jeg er til skuffa, Cassandra. Lensmann, arrester Gjøran. Arrester han for hva da? Ja, men du har vel øyne i hodet. Han peker på meg med en pistol. Han truer meg nå. Gjør han trykker boka mi. Det er alt jeg vet. Kan vi ikke snakke om dette som voksne folk? Det må da være en mulighet for at... Det her er politiet! Alle forholder seg helt roligt. Jeg er politi, brorsan. Se til helvete og komme deg ut... Brorsan, du slår ned en offentlig tjenestemann. Kan ikke bare alle holde kjeft nå? Stå akkurat hvor dere er. Jeg skal drepe hver og en av dere. Så var det over. Jeg tenkte på skogene hjemme. Aldri mer skulle jeg se de svenske skogene. Aldri mer skulle jeg få sniffa på surstrømning. Jeg var klar til å dø. Så fikk jeg hjelp av Simen. Lansem treski. Det er ikke helt på moten, men hardt trevirke. Gjøran Heitmur satte opp en hele teit grimas før han segnet om som et påskeegg i solveggen. Alle tenkte på pistolen. Rita tenkte raskest, heldigvis. Pow! Der fikk du den, Heitmur. Aldri undervurdere en nordlending med treski. Ja. Hva du sier, brorsan? På tide med en oppsummering. Takk, Simen. Tusen takk. Jeg skal bare ta meg jakka før jeg kommer til å spankulere litt sånn snørrhovent rundt og deklamere mine teorier i beste påskekrimstil. Mørderen befinner seg i dette rummet. Du, ubrukelig brorsan. Hvor har du fått den kjorta der ifra?
Og den er splitter nytt fra den røde krossen. Det minner meg veldig om en skjorte jeg nettopp kastet på Iris. Si meg, er det ikke noen blodflekker der på armen der? Så sannelig. Og hvem sitt blod er det? Får man mildere straff om man hjelper politiet? Cassandra, nå holder du kjeften din! Du holder din kjeft, Gjøran. Og ja, det hjelper alltid å spille på lag med polisen. Det er Gjørans skjorte. Han hadde den på seg da han slo i hel William. Det kan du aldri bevise! Se i kraven. Gjøran merker alltid klærne sine. Lacoste. Er det selveste Lacoste som har... Ikke i linningen. Kraven, din idiot. Ja, så faen. Og ikke bare Gjøran, men også Heitmyr. Gjøran, du arresterer for mordet på William. Gry Cassandra, du arresterer for drapsforsøk på meg. Jeg trenger ingen bevis. Jeg så det med egne øyne. Per Christian, du arresterer for bortføring, utpressing og for å være en utrolig ekkel kille. Lensmann, når du vakner opp. Du arresteres for å ha hindret etterforskningen og ikke minst for å ha skrevet en bok med en utrolig teit titel. Gjertrud Bakken. Ja, jeg vet ikke helt for hva, men du ser faen så skurket ut. Så du er også arrestert. Se så. Nok et påskemysterium løst. Gud, hva jeg er god. Er det noen som kan slippe ut en Reiulf av bastua? Han kommer til å koke opp. Reiulf, leppa du. Herregud. Tusen takk for at dere fikk meg ut. Men herregud, så folksomt her var. Har dere ikke fått med dere at det ikke er lov å ha mer enn 5 personer i et rom? Men Reiulf, senere, Reiulf. Simen, du er en helt. Takk for at du trodde på meg, Rita. Du, jeg vil gjerne forlenge den der meldeplikten, hvis du skjønner hva jeg mener. You sexy thing. Så klart. Beklager at jeg er sein. Nå er jeg her. Og jeg bare føler at jeg har gått glipp av noe. Nei, jeg har ikke gått glipp av noe. Men jeg føler så sterkt at det har skjedd noe her likevel. Kanskje. Muligens nesten helt sikkert akkurat her. Ja, i denne hytta. Minosyrene inni meg er i full beredskap, og jeg føler... Nei, ingenting. Og der, med en pipende metalldetektor, slutter min fortelling fra eventyret i hyttelandet Norge. Jusseksperten har kastet seg over direktiv 45. Det var vanntett. Men i noen hektiske dager jobbet det juridiske miljøet på høygir, og med et pennestrøk var direktiv 45 ugyldig. Vinneren av påskeegget, det ble Simen. Hvem vet? I denne stund leker han kanskje politi og røvere med Rita. Og der fikk jeg de bildene på netthinnene. Ja, ja. Hvem hadde trodd at han, av alle, skulle bli den store hjelten? En fengselsfugl i det fri på koronavirusets nåde. Den her gangen så var han på rett plass til rett tid. Nei, det er som min pappa alltid sa. Små ting oppfører seg ikke som store ting. Hei, dette er pastor Viktor Galgås. Vet du at med rene hender og respekt for helsemyndighetenes direktiver kan covid-19 beseires? Flat ut kurven, kjed deg litt. Dine forfedre redder verden i skyttergravene. Du kan redde verden ved å holde deg hjemme og høre på brillefin påskekrim. Så heldig er du, kjære lytter. Plukk opp din bærbare lille helligdom opp fra bordet. Gjør vipsen klar, gjør porten høy og døren vid og summen fin. Vips til 905 72
8877. Det var VIPS til 905-72-877. Nå! Du har hørt femte og siste episode av Direktiv 45 av Geir Magne Pedersen og Andreas Altremark. Medvirkende var Frank Kjosås, Kristine Astrøm, Marius Lien og Thea Lambrechts. På teknikk Bjørn Anders Nymoen. Takk for at du fulgte, og følg gjerne Pastorens gode råd.